Hei, jeg heter Kristin Forsberg. Jeg jordmor her på helsestasjonen i Horten. Jeg jobbet en del år på fødeavdelingen. Tatt imot noen barn. Nå jobber jeg her på helsestasjonen. Ja, jeg skal snakke litt om fødsel. Hvordan det fungerer, hva dere skal gjøre. Først tenkte jeg, det fint at dere har med, at dere har penn og papir når dere ser på. For det, når jeg her, så får jo ikke dere spurt meg om ting og stoppet meg. Så da det fint om dere skriver opp spørsmål dere har, eller hvis det ting jeg forklarer dårlig. Så kan dere snakke, de som går til meg kan ta det opp med meg, eller de som går hos de andre jordmødrene kan snakke med dem. Gjør gjerne det. Og det fine med film er at dere kan stoppe meg og så skrive ned ting. Da tenkte jeg skulle snakke litt om hvordan fødsel fungerer fra starten av. Prinsippet for fødsel. Fødsel fungerer jo sånn at livmoren er som en pose. Og når man har kynnere når man er gravid, så, og magen blir hard, så drar denne posen som er lagd av muskler seg sammen og slipper opp igjen. Det har dere kanskje merket hvis dere har kynnere at magen blir noen ganger hard. Når man er i fødsel, så drar denne posen av muskler seg sammen og slipper opp, men hver gang så krymper den posen litt og litt. Så det som skjer er at den krymper i toppen og dytter babyen nedover. Så det er babyens hode, og de fleste barn ligger med hodet ned, som dytter vei nedover og får den mormunnsåpningen som er nederst til å åpne seg. Sammentrekningen, eller det som er kyndere når du er gravid, kalles jo rier når du er i fødsel. Rier kan vare fra noen få sekunder, og er stort sett maks 60 sekunder, noen ganger 70 sekunder. Og etter det har du pause. Det er det som gjør at det går an å føde barn, at fødsel er gjennomførbart. At stort sett så har du en ri, og så har du pause, og da er du vanlig i deg og kan prate som vanlig. Og be om ting og være irritert på ting. Det en veldig, veldig vesentlig ting i fødsel som jeg kommer til å snakke mer om senere, er det at hvis du føler deg trygg, hvis den som føder og partneren, du som er med, føler dere trygge og ivaretatt, så vil det selvfølgelig bli en bedre opplevelse. Men det gjør også at fødselen går bedre. For du får mindre adrenalin, og det gjør at riene blir bedre, så babyen kommer fortere ut. Det er veldig, veldig viktig å være trygg. Og hvordan dere skal få til det, skal jeg også snakke om senere. Nå har jeg jobbet mest på Tønsberg sykehus, og jeg snakker mest om hvordan det pleier å være der. Jeg tror det er ganske likt på de fleste sykehus, men bare for å ha sagt det, så er det fritt sykehusvalg, så du kan føde barn hvor du vil i Norge, og du kan også føde barn hjemme. Det finnes noen jordmødre som holder på med hjemmefødsel, så vi kan hjelpe deg å sette deg i kontakt med noen som holder på med hjemmefødsel, hvis du vil. Da tenkte jeg skulle snakke litt om slutten av svangerskapet. På slutten av svangerskapet så er det hormoner i kroppen selvfølgelig. Du har jo masse hormoner hele tiden når du er gravid. Hormoner som påvirker mormunnen så at den begynner å bli mykere og klar for å åpne seg etter hvert. Og det er også at babyens hode, som trykker nedover, gjør også at det irriterer den mormunnen, så det gjør også at den blir mykere og begynner å åpne seg etter hvert. Det presset nedover kan noen oppleve som stikk innerst i skjeden. Noen sier det at det føles omtrent som en strikkepinne langt der inne. Det er vanskelig å beskrive, sånn som så mange ting som har med fødsel å gjøre, at vi har ikke nervebanene, er ikke så tette i det området. Hvis vi kjenner noe på en hånd, så kan vi jo si at akkurat der er det, der kjenner vi det. Men inni der så blir det mye mer sånn vanskelig å beskrive. Og den pressfølelsen er litt vanskelig å beskrive, at babyen trykker nedover. Noen merker at de har oftere sånne kynnere eller sammentrekninger. Og en hel del damer har overhodet ingen kynnere, og en hel del har masse kynnere. Jeg vet ikke om noen kan forklare hvorfor. Noen merker det mye mer enn andre, men mange merker at det blir litt mer når det nærmer seg fødsel. Noen kan merke at det kommer ut en sånn slimpropp, som dere kanskje har lest om i bøkene, skal jeg si mer om etterpå. Men det kan komme flere uker før fødselen starter, og det kan også komme samme dag. Så det er ikke noe sikkert tegn på at noe skjer. Men et eller annet. Det er et eller annet som skjer, kan man jo si at det er tegn på det. Når starter fødselen? Det er på en måte et sånt
en nesten 5 ukers periode når det helt normalt at fødselen starter. Fra 3 uker før termin til cirka 10 dager etterpå. Og det jo, vi vet jo ikke helt enda akkurat hvilken mekanisme i kroppen som starter fødselen. Så det, ja, som dere forstår, man må jo bare vente og se. Det at vi har finnet på at, det at vi sier at det en termindato, det vil jo si at det 50% sjanse for å føde før den daten, og 50% etter. Og veldig, veldig få som kommer på termin. De som går over termin synes jo ofte det litt snodig at den dagen kommer og går. Man har hørt så mye om den dagen og skrevet det på papir og sånn. Men babyen vet ingenting om den dagen og ikke tenkt å komme den dagen. Så det jo bare å vente og se. Hvis man går over tiden, så skal man ha en time på sykehuset 1 uke etter termindatoen. Og det ordner jordmor eller lege for deg, eller for dere. Grunnen til at vi har det 1 uke over er at vi vet statistisk sett fra forskning at de fleste barn har det helt fint til det har gått 1 uke over. Etter det så er det noen ganger at morkaken ikke fungerer så mye bra, så det ikke blir så mye næring. Eller kanskje det blir mindre fostervann. Noen tegn på at babyen kanskje burde komme ut. Så for å finne de babyene som burde komme ut litt raskere, så tar vi sjekk på alle. Og da for de fleste så blir det sånn at man på sjekk 1 uke over, og så drar man hjem. Og så tar man kontakt med sykehuset cirka 3 dager senere, 10 dager etter termin, og så vil man bli satt i gang da. Det cirka 3-4% av alle som gravide som blir satt i gang på grunn av overtid, så det ikke mange. Det finnes forskjellige måter å sette i gang en fødsel, så det jo som sagt noen på overtid og noen av andre medisinske grunner. Og det kommer an på hvor mye åpning det på den mormunnen, eller hvor moden den hvor myk den er. Hvis det ikke er noen åpning, så pleier man å bruke tabletter, da kommer man til sykehuset, man sjekker mormunnen, og så får man noen tablett inn i skjeden, så man ligger cirka en time for at den ikke skal falle ut, og så kan man på en måte gå rundt og gjøre hva man vil i 4 timer, og så tar man en ny pille, og så holder man på sånn i maks 3 dager. Hvis det er mer modent, hvis det er mer åpning, så kan man sette inn en sånn liten gummislange med en ballong i toppen. Omtrent samme som et urinkateter. Det kan man sette inn i skjeden og inn i mormunnen. Og da kan man reise hjem med den, og så kommer man tilbake til sykehuset når den faller ut eller innestarter. Hvis det enda mer åpning, hvis det flere centimeter åpning, så kan man ta vannet. Ta hull på vannblæra så at vannet kommer. Og da starter ofte fødselen av seg selv, og noen ganger så trenger man drypp i tillegg. Det var en rask gjennomgang av det. Hvis det skulle gjelde dere, så får dere selvfølgelig enda mer forklaring. Da tenkte jeg skulle snakke litt om hva dere skal ha med til sykehuset. Mange snakker om den her berømte baggen som de skal pakke, men jeg tror de fleste så rekker man fint å pakke mens fødselen holder på å starte, i hvert fall med første babyen. Så det ikke noe sånn superstress å ha det ferdig. Og skulle dere dra ut den veska, så går det sikkert bra også. Men det mest vesentlige å ha med i den veska er papirene fra svangerskapet. Ha med helsekortet som vi har fylt ut i på helsestasjonen hos legen. Og ha med kopi av blodprøver som dere skal ha fått fra fastlegen. Det er hvilken type blod man har, om man har B0 eller pluss eller minus. Og at man ikke har HIV og syfilis og hepatitt og sånne sykdommer. Det er veldig fint for føden å vite at dere er friske og hvilken blodtype, så de vet om de skal ta blodprøver eller ikke. Disse papirene finnes også på sykehuset, men det mye bedre at dere har det med, for hvis det går fort, for eksempel, og jordmor må hjelpe dere, så er det bedre at hun har det i orden enn at hun må sitte på dataen og finne ut av det. Så i den veska er det også fint om dere tar med noen snacks. Det finnes mat i kantina på sykehuset, men den er egentlig ment best for damene. Og det finnes selvfølgelig på Narvesen, men den er jo ikke alltid åpen. Så det veldig fint at dere har med et eller annet som dere liker i den veska. Og det også mange damer som ikke har så lyst på mat når de føder barn, så hvis det noe som de synes er skikkelig godt, brus eller energidrikk eller sjokolade eller whatever, som dere tenker, åh, det kan vi spise uansett. Det er kjempefint å ha oppi der. Og kanskje hvis dere har noe frukt på kjøkkenbenken, putt oppi det. Så mat, papirer, litt mat, og så behagelige klær. Hvis dere kommer til å få familierom, så trenger dere jo begge to litt klær med dere. Bare noe som mykt og deilig å ha på seg. Og noe å ha på beina. Sykehusgulv kan man aldri tenke
som regner, fordi det kanskje kjører og går personalet med en tralle som har vært innom en annen avdeling der det kan være bakterier. Så hvis man går barbeint eller i strømpelesten på et sykehusgulv og så legger seg opp i senga, så kan man få bakterier. Derfor er det fint å alltid ha noe på beina, så ta med noen slippers eller noen tøfler eller noe. Toalettsaker, tannbørste, shampoo og sånt. Høyttaler, det er fint å ha med en sånn liten høyttaler som dere kan koble til mobilen. Spesielt inne på fødestua er det så fint hvis det kommer en litt annen lyd. Det kan føles at man føler seg mer som hjemme og hjelper til med den avslappningen og tryggheten. Kanskje lage en spilleliste på mobilen som dere kan bruke. Og ladere til høyttaleren og til mobilen er fint å ha med. Litt babytøy kan være bra. Det finnes babytøy også på sykehuset. Men det kan være koselig å ha litt av sine egne klær. Føles det enda mer ut som deres baby. Dere trenger ikke å ta med bind til den som skal føde, eller bleier til babyen, eller håndklær, det finnes også. De er litt små, men de finnes der. Truser kan være fint å ha med. Dere får en sånn engangstruse utdelt. De er ganske bra og holder godt på bindet. Men nå litt store truser, så de holder orden på et sånt stort bind. Det var veska. Og så er det noen som har med seg brev til fødeavdelingen. Jeg tror at noen kanskje tenker at det skal være en sånn ønskeliste på hva de ønsker for fødsel, og det er jo selvfølgelig fint, det kan man jo gjerne ha. Men noen ganger så har jeg opplevd at det kommer damer som sier at jeg vil absolutt føde i badekar, eller jeg vil absolutt ha epidural, eller sånn burde min fødsel være. Selvfølgelig er det fint informasjon om hva man helst vil ha, men for mange så blir det ikke som man tror det skal bli. For man vet, spesielt hvis man ikke har født barn før, så vet man jo ikke hvordan kroppen kommer til å reagere. Man vet ikke hvor mye smertestillende man trenger, vet ikke hvor lang tid det kommer til å ta. Så jeg tenker at det er best å få informasjon om smertelindring og sånt, og forskjellige måter å føde barn, men hvordan det egentlig blir, det vet man stort sett ikke før man er der. Men det er likevel veldig fint med de brevene. Jeg tenker på det mer som et sånt samarbeidsbrev, for det er det at den jordmoren og de som skal passe på dere på sykehuset, har ikke møtt dere før. De vet ikke hva dere gruer dere til, hva dere har hørt om før, hvordan dere reagerer. Så det kan man gjerne skrive litt om. Skrive litt om sin historie, hvis det er noe man har opplevd før i livet som kan ha betydning for fødsel. Hørt fra noen venninne, eller noen i familien som har fortalt om noe. Kanskje moren din hadde en forferdelig fødsel. Eller om du har opplevd overgrep i livet, for eksempel. Det er kjempefint at det står der. Og så er det litt fint å skrive litt om reaksjoner. Spesielt det at noen damer blir helt stille når de har vondt. Og da kan jo de som jobber der tenke at du sier jo ingenting, så har du sikkert ikke vondt. Men det kan jo være akkurat omvendt. Så hvis du vet at du er en person som bare vil være i fred og være helt stille når du har det vondt, så er det greit for dem å vite det. Eller hvis du er en person som gjerne vil ha mye omsorg og mye informasjon og mye nærvær, så skriv gjerne det. Eller hvis du kan bli veldig, veldig sint eller gråte lett, eller greit, sånne ting er fint å skrive litt om. Og selvfølgelig hvis dere har ønsker for barseltiden, hvis dere ønsker veldig sterkt familierom, eller vil veldig gjerne amme, eller er veldig gruer dere til å amme, eller sånne ting, også fint å ta med det. Og det er noen som sender inn, hvis det er veldig, veldig, veldig viktige ting som de absolutt må vite om på forhånd, så hender det at jeg eller de andre jordmødre sender det til sykehuset på forhånd, eller blir skannet inn og overfører det, sånn at jordmoren som skal ha hånd om dere vet det allerede før dere kommer. Ellers kan man levere det når man er der, eller så kan dere bare ha det i bakhodet og si de tingene. Nå skal jeg snakke om latensfasen, den første delen av fødsel. Det er noen forskjellige måter å dele opp fødselsfasene, men jeg begynner i hvert fall nå med latensfasen. Denne latensfasen, den kan vare fra noen få timer til i flere døgn. Hvis dere hører om noen som sier at den fødselen tok 3 dager, da har de stort sett oftest hatt latensfase i 2,5 dager, og så har de hatt 1,5 dag eller 12 timer med fødsel. Og det kan være veldig utmattende, spesielt med første babyen kan det ta veldig lang tid. Og da i latensfasen så åpner seg mormunnen fra lukket mormunn til 3-4 centimeters åpning.
ofte så har man jo så begynner jo disse riene som jeg snakket om før, som kanskje litt sånn sterke kynnere, først begynner kraftigere og kraftigere. I starten, når man har rier, så man ofte i tvil. Er dette en ri eller er det ikke? Og når de ikke helt vet sikkert, så gjør det ikke så stor forskjell på den åpningen. De må være ganske kraftige for at det skal virkelig gjøre noen forskjell, og det skal begynne å bli åpning. I starten så vil dere kanskje kunne kjenne etter og tenke, er det en ri, og diskutere det litt med kjæresten og sånn. Men etter hvert så blir det sånn at, at man må konsentrere seg, og man kan se på nå kommer den, akkurat nå startet det, og akkurat da sluttet det. Og da finnes det jo både sånn rie-app man kan telle på, eller man kan bare notere det på en lapp, så for å tenke litt hvor ofte kommer de. Og stort sett når rier funker, er det når man ikke orker å prate samtidig som man har ri. Og i latensfasen så er det jo hjemme hos dere selv, og generelt sett så er det en god idé å være lenge hjemme. Det er noen få som føder barn veldig fort, men de fleste går det lengre tid enn man har lyst til at det skal gå, og at det ikke er noe stress med å dra til sykehuset. Man drar jo til sykehuset for mest å få hjelp og veiledning. Det å passe på babyens helse er bare den aller siste delen av fødselen. Selvfølgelig hvis du har noen komplikasjon, hvis du vet du har høyt blodtrykk eller diabetes eller noen ekstra ting, så kan det enda du skal dra tidligere. Men hvis du er frisk, så kan du godt vente så lenge du orker. Når de riene kommer og går, det kan være sånn at du har liksom, du merker at nå har jeg en hvert 10 minutt, og så holder det på sånn i 2 timer. Og så kan det gå over, og så skjer ingenting på 10 timer til eller 2 timer til. Det er veldig vanlig at det kommer og går sånn, og veldig vanskelig å vite når har det egentlig startet. Og i den tiden, når dere ikke er sikre, og det kommer og går, og dere vet ikke helt, så er det lurt å hvile mye. Det er noen som får det for seg at de kanskje vil hoppe litt, eller gå i trapper, eller vaske hus, eller gjøre ting for å få det mer i gang. Men stort sett har ikke det så stor nytte. Når kroppen bestemmer at nå skal jeg holde på med fødsel, så gjør den det uavhengig av hva dere finner på. Så det å gjøre masse fysiske ting kan gjøre dere mer slitne. Og det er ikke noe særlig nyttig. Så det er bedre å slappe av og spise mye og hvile mye. Og det kan være et veldig bra triks å spise Paracet i latensfasen. Paracet er ikke noe farlig for babyen, og dere må gjerne ta 2 i slengen, så dere tar 1000 milligram eller 1 gram hver gang. Og det kan dere gjøre hver 6. time. Og det kan gjøre at dere får sovet. For eksempel hvis det er midt på natta, og de riene kommer hvert 20. minutt, da. Det hjelper jo ikke noe baby ut, men det holder dere våkne. Så ta gjerne Paracet. Ta kanskje en varmeflaske hvis dere kjenner det mest foran, eller kanskje en dusj en stund, og prøv å hvile. Noen ganger kan man merke at den her slimproppen kan komme i den fasen her. Slimproppen er jo litt slim som ligger inne i mormunnsåpningen. Det ser noen ganger ut litt som snør, eller det kan være litt sånn rødt blod i det, eller mørkebrunt. Og det kan være et tegn på at det skjer noe. Men som jeg sa tidligere, så kan den også komme tidligere. Det er ikke noe sikkert tegn. Det som er litt sikrere er hvis det kommer litt blod. Hvis dere er på toalettet og tørker dere og ser at der, oi, her er det litt blod, det er ofte et tegn på at mormunnen begynner å åpne seg. Noen ganger så kommer det mer blod enn det, nesten som en menstruasjon. Da vil vi gjerne at dere skal ta en telefon til sykehuset og komme inn for en sjekk. Som regel er det også helt greit, det er bare en liten blodåre som har gått i stykker, men det er lurt å sjekke. Noen ganger går vannet på film og sånn, så begynner jo nesten alltid at vannet går. Men i det virkelige liv så er det bare 10-15% der vannet går hjemme. De fleste ganger går vannet når man har kommet på sykehus. Og babyen ligger jo inne i denne livmormuskelposen, og så ligger den inne i 2 tynne hinner som holder inne fostervannet. Noen ganger så går det hull på vannet fordi mammaen har fått en infeksjon. Derfor så vil vi gjerne, når vannet har gått, så vil vi gjerne at dere skal komme til sykehuset. Hvis det er sånn på natt og sånn, så kan dere vente til morgen. Det er ikke noe stress med det, men vi vil gjerne ha dere inn til en sjekk. Og så kan man reise hjem igjen og vente cirka et døgn og se om det kommer rier. Og de fleste får rier av seg selv da. Hvis det ikke starter, så blir man satt i gang. Noen ganger har babyen bæsjet litt inne i magen, og da kan vannet være litt gult, eller grønt, eller brunt. Da er det lurt å dra inn til fødeavdelingen litt raskere. Ikke noe hastverk, ikke noe ambulanse eller noe stress. Men ring og si fra at vannet mitt har gått. Og,
og det har litt farve på seg, da vil de si at ja, men da skal dere komme, så skal vi sjekke litt med babyen. For noen ganger så kan det være tegn på at babyen trenger litt ekstra overvåking. Hvis dere er i tvil om vannet har gått, hvis det er litt fuktig i trusa, så stort sett er det ikke vannet. De fleste ganger når vannet går, så er det 2-3 desiliter, som om dere helter en kopp utover buksa, det er jo ganske mye vann. Og det er en hel liter der inne, så som regel hvis man står opp eller rører på seg eller får en ri eller kynner, så kommer det mer vann. Så de fleste ganger så er man ikke i tvil. Og fostervann kan lukte litt vanilje. Det lukter faktisk ganske godt. Og da snakket jeg litt om å ringe til sykehuset da. Hvis dere er sikre på at dere er i fødsel, så burde dere jo i hvert fall ringe. De vil gjerne vite før dere kommer at dere er på vei inn, så de kan planlegge litt med hvilket rom som er ledig og sånn. Hvis dere er i tvil om det er i fødsel, så går det også fint å ringe. Så kan dere drøfte litt med jordmora som er på vakt. Hva tror du? Er dette fødselen? Har det startet? Og så kommer de til å spørre litt. Hvor ofte kommer de? Har du merket de og de? Og da er det ofte at man blir enig om det ene eller det andre. Og det går fint å ringe flere ganger. Det pleier å være ganske trygt. Hvis dere blir veldig, veldig bekymret for noe, for eksempel hvis babyen ikke barker i det hele tatt på en hel dag, så er det også veldig fint at dere tar kontakt. Eller hvis dere skulle få plutselig veldig, veldig vondt i magen, og dere kan ikke helt forklare hvorfor, da trenger dere, når dere er gravide, trenger dere ikke å vente på legevakten eller ringe dit. Dere kan ringe direkte til føden. Om ikke annet, så avklare om dere skal til føden eller til legevakten. Og telefonnummeret til fødeavdelingen er 33 34 3717. 33 34 37 17. Da får dere kontakt med jordmora som er på vakt. Og når dere kommer til sykehuset, så er det jo det som lurer på det med parkering. De fleste parkerer i parkeringshuset, og så går over. Det går jo fint å gå en liten bit, og så stoppe og ha en ri og gå litt til. På natta er hoveddøren til sykehuset stengt. Fra 9 om kvelden til 6 om morgenen. Så de 9 timene er døren stengt. Da må dere gå litt videre, bort til akuttmottaket, der ambulansene kjører inn, og gå inn der. De fleste ganger da på natta, så hender det at, eller noen ganger så er det ledig i den lille veien som er inn til venstre, tvers over for akuttmottaket, så der går også noen ganger an å parkere. Der er gratis på natta, og gratis 3 timer på dagtid. Hvis dere kommer inn gjennom akuttmottaket, vil en vekter vise dere veien bort til heisen. Hvis dere parkerer og så går opp, og så viser det seg at det er lenge til babyen kommer ut, eller kanskje babyen kommer og dere skal bo på familierom, da kan man jo kanskje gå ned igjen og flytte bilen og flytte den opp på solvannområdet eller et område utenfor sykehuset der det ikke koster mye penger. Men det finner dere ut av da. Ja, når dere kommer til fødeavdelingen, da er dere jo i 4. etasje, da er det skiltet til fødeavdelingen inn til høyre. Så går dere mot en glassdør, så er det en ringeklokke på høyre side, og da kommer det en dame og møter dere, og det er som regel enten en jordmor eller en barnepleier. Det er jordmødre og barnepleiere som jobber på fødeavdelingen. Jordmødre er jo sykepleier med 2 års ekstra utdanning til jordmor, og i Norge så kan jordmødre være ansvarlig for normal fødsel, da trenger man ikke noe mer legehjelp eller noe sånt. Barnepleierne er hjelpepleiere med ekstra utdanning på barn og amming, og kjempeflinke til det, og de jobber sammen med jordmor på fødeavdelingen. Hvis det er noe utenom det vanlige, hvis fødselen går veldig sakte, eller vi lurer litt på hvordan babyen har det, eller hvordan mammaen har det, så er det også lege til stede på sykehuset alltid. Og hvis legen kommer ned mens dere er der, så er det som regel ikke noe dramatikk i det. Det er veldig hyggelig, sånn avslappet miljø der. Legen snakker med jordmora og med dere, og vi finner ut av hva som er det beste å gjøre videre. Da når dere kommer inn på føden, så bruker vi ofte noen rom til høyre som heter ventestuer. Noen ganger hvis det er fullt der, så går man rett inn på en fødestue også. Men ventestuene bruker vi ofte for å avklare, er dere i fødsel, eller hva er det som skjer. Da man kommer inn dit, så setter dere det ned, og jordmor spør litt om hvordan dere har det, hvordan det har vært med riene, hvordan det er med babyen, se på papirene fra oppfølgingen i svangerskapet, og så lytte på babyens hjerte. Det gjør man jo både da og mange ganger senere i fødsel.
Da bruker man enten en sånn liten doppler, sånn som jeg har på helsestasjon for å høre på hjertet, eller noen ganger så bruker man tre stetoskop, de er fortsatt i bruk. Og noen ganger så setter man på en sånn registrering over en halv time, eller litt lenger. Da har man en sånn elektrisk ledning til en måler som man har på magen, en for rier og en for babyens hjerte. Noen ganger så gjør vi det hvis det er noen komplikasjoner i svangerskapet, hvis man kanskje har veldig dårlig tid og ikke har tid til å være der akkurat da, eller hvis det er noe som har vært litt utenom det vanlige i forbindelse med starten av fødsel. Så da når vi vet at mamma og barn har det bra, og vet hva som har skjedd, så sjekker man om det har blitt åpning. Og det er jo på en måte fasiten da. Er dette fødsel eller er det ikke? Og da ligger dere i en vanlig seng. Jordmoren tar på seg en handske, og tar pekefingeren og langfingeren forsiktig inn i skjeden, og kjenner etter om det har blitt åpning. Det kan være litt ubehagelig første gangen. De fleste synes det er greiere enn en gynekologisk undersøkelse, men det er jo likevel litt uvanlig for de fleste. Da. Hvis noen synes det er litt ubehagelig, så kan det være en trøst at det blir bedre og bedre, for babyen kommer jo lenger og lenger ned, og man blir mer vant til det også. Noen ganger er man helt sikker på at det er fødsel, det er holdt på mange timer, det er skikkelig vondt, og så er det ingen som helst åpning. Det er ganske kjedelig, det har du sikkert hørt om. Noen som tenker at det er startet, så er det ikke det overhovedet. Så det er noen som drar hjem igjen. Vi sender ikke hjem folk som har det kjempevondt og er fortvilet. Vi må jo være enige om at dere har det bra, at det er greit å dra hjem. Så noen ganger så er det noen som blir på sykehus og får litt ekstra smertestillende. Men mange ganger også så er det greit å dra hjem. Hvis vi tenker at her er det jo startet, at det er 3-4 cm åpning på den mormunnen, da pleier vi også å sjekke litt mer, sjekke blodtrykk, og så tilbyr vi klyster. Klyster er jo ca. 1 dl sånn væske som man får i endetarmen, og prøver å knipe igjen i noen minutter, og så fly på do. Dette her får dere hjelp til å få satt inn, for det er vanskelig når man er gravid. Og det er vi vant til å gjøre på sykehuset. Det er jo fordi at noen ganger når man trykker ut babyen på slutten, så kommer det også litt avføring. Det er virkelig ikke så farlig for vi som jobber der. Det har jeg sett det mange ganger før. Men det er mange damer som synes det er litt flaut. Så det kan være fint å få gjort unna det. Også en hel del som har blitt litt grann sånn spente når de er hjemme og fødselen starter. Så da er det en hel del som har vært mye på dem. Så da trenger man jo ikke det klisteret. Så det finner vi jo ut. Det er det her med trygghet. Hvis dere føler dere trygge og ivaretatt, så vil jo fødselen gå både raskere og kanskje med bedre resultat. Derfor er det litt fint å tenke at denne dagen så er dama litt dronning eller prinsessa. Da kan gjerne du få en god del av dine ønsker oppfylt. Og det er det, hva som gjør at du føler deg trygg og ivaretatt, er det jo du selv som vet best. De som er på sykehuset vet jo hvordan de skal passe på deg for at det skal være trygt i forhold til din helse og babyens helse. Men de vet ikke hva som gjør deg genert, eller hva som gjør deg engstelig, eller hva du kjenner hvor i kroppen. Og fødsel er jo stort sett en helt naturlig ting som din kropp gjør, som de skal hjelpe deg til. Jeg treffer noen damer som sier at første gangen så lot jeg egentlig de bestemme, for jeg tenkte de vet sikkert best. Denne gangen skal jeg si fra litt mer. Og det kan dere godt gjøre første gangen. Si det med en gang. Det her skjønte jeg ikke helt. Kan dere forklare igjen? Eller jeg har faktisk veldig dårlig kjemi med den jordmora. Kanskje partneren min kan hjelpe å si fra om det. Si gjerne fra. Det er de innstilt på sykehuset at dere kommer til å gjøre, og de vil veldig gjerne forstå hva dere tenker. Og de er glad i jobben sin, og er veldig hyggelige folk. De kommer til å hjelpe deg. Og så snakket jeg om det med ønskebrev før. Ta gjerne med det, så at de forstår dere litt mer. I den aktive fasen så åpner mormunnen seg fra 3 cm til 10 cm åpning. Så i gjennomsnitt så åpner det seg ca. en centimeter i timen. Så det er ganske vanlig at det tar 7-8 timer til det er full åpning, og så en time eller to for å få babyen helt ned i bekkenet, og så en time for å presse den ut. Så det tar 10-12 timer, enda grunn til å være hjemme lenge. På det rommet så kommer jordmoren inn og lytter på babyens hjerte cirka hver halvtime. Og hun vil jo selvfølgelig være der mye mer enn det når dere trenger det.
for å gi informasjon i starten, eller hvis dere lurer på ting underveis, og selvfølgelig hele tiden på slutten når babyen på vei ut. Men det ofte også veldig fint å være alene der inne og snakke litt dere to imellom. Og sette på den her lille høyttaleren dere har med, ordne å gå og dusje, og finne håndklær og ta et bad, og gjerne ordne dere, føle at dere eier det rommet litt. Det kan også gjøre at man slapper av. De kommer også til å komme inn og undersøke hvor mye åpning det er cirka hver andre time. Det kommer litt an på ofte, litt oftere på slutten og litt sjeldnere i starten. Når man kommer inn i det sykehusrommet, så står det jo en sykehusseng der. Og jeg kan få litt følelsen av at man kommer inn på et sykehus, det står en seng, da skal vel man like godt legge seg i den. Men når det gjelder fødsel, så er det ikke noe grunn til å ligge så veldig mye. Selvfølgelig, hvis det tar 12 timer, så dere må jo slappe av og bytte på å være oppe og hvile. Men det å være oppe kan hjelpe babyen nedover i bekkenet, for hvis man beveger hoftene, kan man åpne bekkenbena opp til 1,5 cm. Det er stor forskjell når babyen skal flytte seg nedover. Og også tyngdekraften kan hjelpe. Så det finnes mange måter å være oppe, bare gå rundt, eller det finnes en pilatesball man kan sitte på, eller en prekestol, eller det finnes en sakkosekk vi kan putte opp i senga, eller det kan stå og henge på senga hvis vi heiser den opp. Så det vil de hjelpe dere med, å finne forskjellige måter å være oppe og samtidig hvile litt på deler av kroppen. Så det er fint med variasjon. Jeg merker at noen som blir litt engstelig og synes det er litt overveldende, kan bli litt sånn liggende for stille. Og for noen er det kanskje det eneste måten å holde ut. Men for andre så merker jeg at man kan bli litt sånn, jeg tror ikke jeg orker å flytte på meg noe mer, det virker slitsomt å stå opp. Og så kanskje når de får gjort det, så er det kanskje mye deiligere. Så det kan være en fin ting for deg som er med, og hjelpe til å huske på å komme deg litt opp. Noen ganger har jeg vært med på de som ønsker seg epidural, som synes det er veldig vondt. Og når de setter seg opp på sengekanten for å få den epiduralen, så kjenner de plutselig at å sitte var faktisk kjempefint. Så det er noe man kan tenke på forhånd. Andre ting i forhold til det med hvordan tenke om det med den delen av fødselen, når riene kommer til å være vonde, er det at rier, altså de er jo vonde, og det er mange som gruer seg til smertene. Men det, i forhold til andre ting, for eksempel være på sykehus og ha vondt og lure på om man har blindtarmen eller sånt, da er jo ofte det vondt noe skummelt, men her så er det jo egentlig bare noe bra, for det hjelper babyen å komme ut. Så hvis man greier å tenke litt på det som veldig hardt arbeid eller veldig hard trening, så kan det hjelpe litt når riene kommer. For eksempel hvis man holder på med hard styrketrening, så er jo det også vondt, men det er ikke farlig. Så det er en litt annen måte å tenke på smerte. Det kan hjelpe litt for å liksom håndtere den smerten som kommer, at man vet litt hvordan det føles ut når man slapper av i kroppen. Så dere kan for eksempel finne en sånn avslappnings-app eller noe sånt hjemme, eller bare øve på dere når du ligger i sofaen, hvordan føles det ut når jeg slapper av i hele kroppen. For ofte hvis man ligger i senga eller på sofaen eller sitter, så kan man tenke at ja, jeg er avslappet. Men hvis man fokuserer enda mer på å slappe av i hver del av kroppen, så kan man merke at man slapper av enda mer. Og det kan jeg se noen ganger hvis jeg møter damer som har rier, at de spenner seg veldig og nesten gruer seg til neste, og da virker som det nesten er litt verre enn hvis man prøver å slappe av og tenke at ja, den får komme. Og det et annet triks for å på en måte lure kroppen til at det ikke er farlig, er å prøve å puste helt ned i magen. Hvis man puster helt ned i magen, så gir man på en måte et signal til kroppen at her er det rolig, det er greit. Jeg traff en gang en dame som hadde fått sitt tredje barn, og hun sa at hun hadde gått seg en liten tur når det startet, og så hadde hun tenkt på seg selv at denne gangen skal jeg si ja takk til riene. Denne gangen skal jeg tenke at dette her er ok, det gir meg et barn. Og hun hadde greid å omstille tanken om fødsel, så at hun sa at hun trodde det gjorde forskjell til å få en bedre opplevelse. Så tenk gjerne litt på det. Da skal jeg snakke om forskjellige typer smertelindring. Sånn som jeg sa før i forhold til det her med
önskebrev så vet ju de flesta inte akkurat hur det blir eller man vet ju inte det. Så det är grejt att veta någon olika typer smärtlindring men vad det faktiskt kommer till bruke det visar sig ofta när det är där. Och i Tønsberg för exempel så har vi inte en sån avdelning för de som önskar sig smärtlindring och de som inte önskar sig det. Här finns både naturliga och medicamentella metoder på samma ställe. Så därför så hjälper vi ofta med att pröva de här icke medicamentella metoderna först som för exempel värmeflaska, dusch eller bade, akupunktur. Det finns alltid en jordmor på vakt som kan sätta akupunktur. Visa hur man kan hjälpa till med massage eller beröring. Dere vet säkert med småbarn så pleier man ofta att blåsa på en finger eller hvis man har haft något ont och det är ju för att nerver som sender signaler om berøring, de går fortere til hodet eller blokkerer smerteimpulser. Så hvis man for eksempel stryker på et område som vondt, så vil hjernen kjenne mer på den strykingen enn på smerten. Og det kan man gjøre også, stryke på magen forsiktig for å ikke kjenne riene som innlegger inn. Og det finnes, med massasje nevnte jeg kanskje, det finnes massasjeolje der, så vi kan vise hvordan man kan massere og Og både at jordmor gjør det, eller barnepleier, og den som er med gjør det. Det finnes også noe som heter sterilt vannspapler, eller vepsestikk, som dere kanskje har hørt om. Det er jo sterilt vann som man sprøyter inn i huden, liksom i selve hudlaget. Det svir veldig sinnssykt mye i 20 sekunder. Så man må på være innstillt på at dette her er supervondt i 20 sekunder, og etter det, så kanskje jeg har mindre vondt i det området i 2 timer, eller noe lignende. Mange synes at det har god effekt i ryggen, for eksempel. Da setter man ofte 2 stykker på 2 forskjellige steder. Men det da, som sagt, det har dere avtalt før, hvordan dere skal gjøre akkurat når det svir. Hvis de ikke-medikamentelle metodene ikke holder, og dere ønsker dere noe mer, så begynner vi ofte på med noe som heter paralgin major. Det er paracetamol og kodein. Kodein er morfinlignende preparat, så de pleier å funke. Det er en stikkpille. Vi bruker det som stikkpille, altså i rumpa, fordi det virker så fort. Det virker på bare 20 minutter. Og grunnen til at vi gjør det er jo at damer som føder barn vil gjerne ha effekt fort. Man vil jo ikke vente på at de riene skal bli bedre om en time, man vil jo ha det med en gang. Så derfor så er det bedre å bruke stikkpillen. Og den stikkpillen kan man få om igjen flere ganger, og man kan fortsatt gå rundt, og man kan bade, og man kan gjøre hva som helst. Neste skritt på trappa med smertelindring er lystgass. Lystgass kan man bruke når som helst i fødsel. Man trenger ikke å vente til at det skal bli så og så stor åpning. Og da er det jo en sånn maske som er koblet til et rør eller en ledning inn til veggen, som man må holde mot nesa og munnen. Og så må man ha en maske til på haka som suger ut det den gravide puster ut. Så det er litt mye greier. Mye ting man må holde i. Men det er mange som synes de har god effekt av lysgass. Og den hovedsakelige effekten er jo at man slapper av. Det er også en del smertelindring, men aller mest avslappning. Og det som regel fra man begynner å puste til effekten kommer, tar ca. 20 sekunder, så ca. 2 dype pust, så kommer effekten. Og da bruker man det som regel mens man har ri, og så tar man den vekk, og så puster man 2 vanlige pust igjen, og så er man tilbake og er helt vanlig igjen. Det tar ofte litt tid før man får dreisen på det. Noen kanskje puster for lite dypt og ikke merker det. Noen puster for mye eller for ofte og blir helt svimle. Og man kan også skru på en bryter for å få så og så mye lysgass. Det er det jordmoren som gjør. Lysgass er en blanding av dinitrogenoksid og oksygen, for de som lurer på det. Og selvfølgelig ikke skadelig for babyen. Det er ingenting av det vi gir som kan være skadelig for babyen, ellers kunne vi selvfølgelig ikke gi det. Hvis ikke lysgass er nok, så blir neste skritt epidural. Epidural er jo en bedøvelse som man setter inn i ryggen, og som blokkerer nerveimpulsene fra livmormunnen
som kommer, så det ikke kommer opp til hjernen, så man på en måte ikke merker at man har vondt. Det noen som lurer på om epidural trygt, og det vil jeg jo si, for de aller, aller fleste så det helt trygt. Det settes jo hundrevis, tusenvis av epiduraler i Norge hver dag. Vi kunne jo ikke sette det hvis det var stor fare for skade. Men det noen som har vondt i ryggen etterpå, og det noen som får en sånn lekkasje av spinalvæske, altså det væske som inne i hodet og i ryggraden, som kan gjøre at man får en veldig hodepine i tre dager. Men det går også over. Jeg vet, noen ganger så tenker man at hvis man holder på med epidural rett før babyen kommer, så det kanskje litt tullet å drive og stikke inn i det området, når det kanskje ikke rekker å fungere engang. Så det klart, vi gjør det jo ikke hvis babyen på vei ut de nærmeste 10 minuttene. Men epidural den type smertelinjer som stort sett virker bra. De fleste får mye mindre smerter. Noen ganger så kan det være at den virker litt mer på ene siden, eller kanskje ikke den type smertestillende man setter inn først virker bra, men ofte kan man justere så det fungerer. Og da gjør man sånn at man setter seg på sengekanten og prøver å bøye seg rundt magen så at det blir mest mulig plass mellom ryggvirvlene. Det kan jo være tuklete når man gravid og har rier og allting, så må man ofte ha en partner, en kjæreste, foran seg til å holde seg i, og ofte være tydelig på signal, si fra til legen når har jeg ri, når har jeg ikke ri. Og da får man en sånn sprøytestikk inn i ryggen, det det man merker stort sett av den epiduralen, der man får bedøvelse, et stikk, og at det sprenger. Og etter det så setter man inn en litt større nål og en slange som blir liggende, blir teipet opp på ryggen, men det merker man som regel ikke noe særlig til. Det det første stikk. Fra man bestemmer at man vil ha epidural, til den der og fungerer, tar det ofte cirka 45 minutter. For man må få en godkjenning først av gynekologen som på vakt, og så må man sette inn en sånn kanyle for å kunne gi intravenøs væske. For noen ganger så går blodtrykket ned når man får epidural, da må vi kunne gi vann for å øke blodtrykket. Og så må anestesilegen komme, og det hender noen ganger at anestesilegen opptatt hvis det hjerteinfarkt på sykehuset et sted, eller om det en trafikkulykke. Men stort sett så kan de komme. Og da, som sagt, sette inn den epiduralen, og så virker den etter en stund. Og da, den lille slangen som sitter inn i ryggen, den kobler man til en pumpe, så man kan fortsette å gi smertestillende fortløpende, og øke og minske dosen. Og da blir man jo koblet til den pumpa, så man får jo ikke, man har kanskje en 2 meters radius fra den, da, og bena blir ofte litt slappere, så det ikke så lett å være i bevegelse, men det veldig fint å prøve å stå litt og bruke tyngdekraften likevel. Man blir jo klart mer sånn sykehuspasient, man kan ikke bevege seg rundt på samme måte. Men de fleste synes det verdt det hvis de veldig slitne. Kanskje de til og med kan sove en stund. Det er noen ganger at eller det relativt vanlig at fødselen blir bremset litt av epiduraler. Så det hender at vi må gi drypp intravenøst med hormoner for å øke rien igjen. Og det hender noen ganger at man ikke kjenner når man skal presse ut babyen helt, så det hender vi må senke det da, eller hjelpe damen til å si at nå har du ri, nå skal du presse. Så det litt sånn ekstra med det. Men hvis man virkelig trenger epidural, så kan det være veldig, veldig fint. Så kommer neste del av fødselen, som man kan kalle for overgangsfase. Og da har jeg min... Jeg tror babyen deres har mest sannsynlig ikke så mye hår. Men babyen ligger ofte med nesen, med nesen til ene siden i bekkenet i starten. Og når det blir 8-9 cm åpning, når det begynner å bli nesten 10 cm åpning, så snur babyen nedover og blir født med nesa ned. Det at babyen snur nedover i bekkenet sånn, det merker man ofte ganske bra. Det ofte den delen av fødselen der damer sier at jeg tror jeg vil gå hjem nå. Jeg tror jeg orker ikke mer. Eller begynner å banne litt, eller er litt fortvilet. Så det greit for dere som med å vite om at i den fasen så kan det hende man får høre noen gloser. Og det noen som syns kanskje det den tøffeste delen av fødselen, mens andre syns at det kanskje å presse ut babyen det de kjenner mest. Men her det en fin ting du kan gjøre, du som med. Og det å presse mot halebenet. For når dama, den gravide, kjenner
babyens hode presser nedover der, så kan det være kjempefint å få hardt mottrykk fra utsida. Så når dere hører at nå kommer Ria, ta og trykk imot, det kan hjelpe kjempebra. Kan også hende at dere får høre at det er helt feil. Så dere må bare gi dere, men det kan være et godt tips. Og da, den fasen som jeg sa før, så kan det ta 1-2 timer til babyen har virkelig kommet ut. Eller virkelig begynner å komme ut. Og det er den siste delen, å presse ut babyen. Det er veldig fint at jordmoren har sjekket at det virkelig er klart for å trykke ut babyen. Det er noen ganger at man får så lyst til å presse før babyen har kommet helt ned. Og det kan være veldig lurt å prøve å la være da, for ellers så bruker man krefter på en måte litt for tidlig, så man bruker opp alt det man har av energi før babyen virkelig er på vei ut. Noen ganger så får damer på en måte lyst å trykke litt tidligere, litt tidligere enn det som er bra. Det kan hende at det er hvis babyen ligger litt skjevt, eller noen ganger hvis babyen ligger med nesa oppover i bekkenet. Det er det som kalles for stjernekikkere. Da hender det at hodet til babyen trykker så hardt bakover her at man får lyst til å presse. Det at babyen blir født sånn går helt fint, men dette kan ta litt lengre tid. Hvis man får sånn tidlig trykketrang, som vi kaller det, så finnes det en type smertelindring til som kan fungere, og det er noe som heter pudendalblokade. Da setter man en sprøyte med bedøvelse på to steder inne i skjeden, som kan gjøre at den blokkerer nerven, så man ikke kjenner det trykket så veldig. Eller så kan man prøve å stå på alle fire, for eksempel, kan hjelpe veldig på det trykket. Ja, og selve fasen, når man presser ut babyen, aktiv trykking kan ta cirka en time, noen ganger kortere selvfølgelig, men vi vil helst ikke at det skal ta så mye mer enn en time. Og i starten så vil man jo få den følelsen av å måtte trykke, og ofte så kan man bare følge den og trykke med. Og det er hvordan man er når man føder barnet sitt. En hel del sitter i senga, men man kan også ligge på siden, man kan stå på knærne, man kan stå ved siden av senga, eller ligge i badekar. Det går helt fint å føde barn i badekar i Tønsberg. Og som sagt, badekar på alle fødestuer. Hvis det er noe med babyen eller deg som gjør at vi må overvåke litt ekstra, da kan man selvfølgelig ikke ligge i badekar, og man får ikke med seg hverken epiduralen eller lystkassen dit. Men hvis alt går fint, og dere ikke trenger den type smertelindring, og dere er friske, så kan det være en veldig fin opplevelse å føde barn i vann. Det gir veldig god smertelindring. Hvis man er på land, holdt jeg på å si, i senga, så er det også deilig å få varmt vann mot skjeden. For det gjør at man ikke merker presset fra babyen så mye. Så da er ofte jordmoren der og har en skål med masse varmt vann og kluter som man legger mot nedentil skjeden. Og ofte så har vi også en skål med iskaldt vann som vi har oppe ved hodet, så du kan få det på nakken eller i panna. Og den fasen når babyen virkelig, man begynner å se babyens hode komme ut, det er ikke en time det, altså det er bare noen få minutter. Og da, skal jeg se om jeg kan vise på den tokka igjen. Da bremser jordmoren farten på hodet ved å holde på huden på utsiden, sånn at babyen kan bli født sakte og forsiktig, for det er det som gjør at man unngår rifter. Og det kan hende at jordmoren sier til deg at prøv å ikke trykke nå. Prøv å stoppe og ikke trykke og la babyen skli ut. Og det kan være kjempevanskelig, men det kan være kjempefint i forhold til det med å slippe rifter. Og noen ganger så kommer hodet ut, og så må man vente 2-3 minutter til neste ri, før resten av kroppen kommer. Og det ser litt snodig ut med et babyhode som stikker ut, og det hender at de rører litt på hodet sitt, og det hender at de blir litt blå, men det er også helt ok. Både i denne fasen og tidligere så kan dere gjerne bruke jordmødrene sånn som jeg gjør, bruker flyvertinne noen ganger når jeg er på fly. Hvis jeg synes det knaker veldig i flyet, eller at det høres ut som motorene stopper, da tenker jeg, er dette normalt? Er det vanlig? Kommer dette til å gå bra? Og da ser jeg jo at de flyr rundt og serverer kaffe og ser helt vanlig ut. Det kan dere gjøre med jordmødrene og barnepleierne. Se på dem at de er i bra humør og ser at dette går fint og at babyen kommer snart. Hvis det føles helt håpløst, prøv å få litt motivasjon fra blikket deres. Og så kommer babyen ut da. Og det er så deilig hvis smerte kanskje kan måles fra 0 til 10. Hvis 10 er maks smerte, så vil det nok være på en 7-8. Det er ganske vondt akkurat når babyen blir født.
Men så når babyen ute, så vil det være nede på en med en gang. Det er selvfølgelig støle i kroppen og ømme nedentil, men det er nesten alt av smerter der borte. Det er veldig, veldig deilig. Og da legger vi jo babyen opp på mammas mage. Jeg tror dere har jobbet hardest for premie å holde babyen først. Og da vil jo navlesnoren sitte fast fortsatt inne i morkaken, inne i livmoren. Så da skal vi jo klippe navlesnoren, da setter vi på to klyper, og den som er med partner eller kjæreste, pappa, kan klippe. Hvis man ikke har lyst til å klippe den snoren, så går man blir også veldig fin forelder for det. Det går helt bra. Og så skal navlesnoren komme ut. Jeg mener, morkaka komme ut, og den vil vi helst skal komme inn for en halvtime. Den kommer ofte etter cirka et kvarter. Og morkaka veier jo cirka en halv kilo, og er cirka så stor, så det er mye lettere å få ut enn en baby, myk og fin. Så da må ofte mamman presse litt til, og kanskje jordmoren drar litt i navlesnoren, og så kommer den ut. I den fasen, når morkaken er på vei å løsne, så er det en risiko for at man kan blø. Derfor så gir vi alle damene sprøyte i låret med hormoner som gjør at livmoren drar seg ekstra sammen, så at man ikke blør. Og i samme fase får også babyen en sprøyte som gjør at risiko for hjerneblødning hos babyen blir veldig redusert. Det er få babyer som har den risiko, men fordi det gjelder så hjelper denne sprøyta med K-vitamin, og det har ikke noen negative effekter å gi K-vitamin, så det gjør vi til alle barn. Men denne faren for blødning, da, i Norge er jo ikke det noe stor fare, vi har medisiner, så det går fint, men de vil passe på å klemme en del på magen og kjenne at livmoren drar seg sammen, for det er veldig viktig for å være helt sikker på at det ikke blør. Så hvis dere synes at jordmoren er litt irriterende som driver å ordne med den magen, så er det for å forhindre blødning. For det er veldig kjedelig å reise hjem med veldig, veldig lav blodprosent og være svimmel i flere uker etter fødsel. Det er noen som reagerer på hvordan en nyfødt baby ser ut, for noen, hvis de har for eksempel hatt hodet ute en stund før hele kroppen kom, så er de ganske blå i ansiktet. Det kan være litt sånn rødprikket i panna. Hodet er ofte ganske avlangt, i hvert fall på første barnet, fordi bena i hodet kan forskyve seg i forhold til hverandre når babyen blir født, og det er helt vanlig, men de ser jo litt snodig ut med det lange hodet. Men det går seg til, etter en dag eller to, så har de ofte rundt og fint hodet. Noen babyer er slappe når de blir født. Så hvis jordmoren ser at denne babyen her kommer ikke i gang med pusten så fort, og kanskje virker å ha mye slim i nesa og sånn, så har vi et rom utenfor fødestuene der vi har oksygen og sug for å få ut det slimet. Og vi kan også raskt få tak i en barnelege hvis det er noe med babyen. Heldigvis så er det i Norge da veldig, veldig sjelden at barna har det dårlig når de blir født. Jeg så litt på statistikk på det, og det er mindre enn 1,5% som er slappe etter 5 minutter. Vi har et system som vi kaller for APGAR-score, der vi vurderer hvordan babyen puster, hvordan farven er, hvordan hjertet slår, hvordan kroppen er, om den er slapp eller spenstig. Og man skal helst ha APGAR på 10, og det er de som har APGAR under 7 etter 5 minutter, det er så sagt bare 1,5%. Så det går som regel veldig bra med barna. Og så var det det med etter fødsel, så er det jo det med rifter. Det er jo noe vi jobber veldig med for å ikke få noe særlig rifter. Noen ganger så er det jo rifter som kan, på mammaen altså, som kan gå ned mot endetarmen og kan påvirke deg senere i livet. De vil vi ha aller minst mulig av selvfølgelig, og i Tønsberg så er det mindre enn 3%. Men de fleste må sy bittelitt, og da får man bedøvelse selvfølgelig før man må sy, og noen ganger kan man få litt ekstra lysgass, bare så man ikke merker bedøvelsen heller. Og man gror veldig fint i det området, så de fleste blir omtrent som før fødsel. Selvfølgelig, man har strekt ut muskulaturen, men man trenger kanskje knipeøvelser for å bli sånn helt sånn, ikke bra spenst som før, men de fleste merker ikke så mye etter fødsel. Partners rolle. Du som er med som skal bli pappa, eller mamma, eller er med som er veninne, eller kanskje mamman som er med, den som er med. Hva skal du gjøre der? Aller viktigste med å være med er jo å dele opplevelsen. Å kunne snakke om det etterpå. At sånn var det under fødselen.
Og sånn var det når babyen kom til verden. Sånn var de første øyeblikkene. Så det er aller mest bare å være med og kunne ha det sammen. Det er det viktigste. Det er derfor du er med. Noen ganger så kan du hjelpe til å på en måte tale den fødende sak. Hjelpe til å si fra hvis det er ting hun er usikker på eller ikke tør å si eller et eller annet sånt. Vær litt sånn advokat for den fødende. Si fra om ting. Og så er det veldig fint at du hjelper til å få i dama mat. For sånn som jeg sa før, så er det mange fødende damer, de har ikke lyst på å spise noen ting. De er fullt opptatt med rier og tenker ikke på det. Men de trenger veldig mye energi. For den livmormuskelen, den er største muskelen i kroppen når man er høygravid. Den veier en kilo, og den skal dra seg sammen om og om og om igjen i time etter time. Så som sagt, godteri, whatever, få i dama litt kalorier. Det er en fin jobb. Så dette her med massasje og berøring som jeg snakket om før, at å ha noen som tar litt på kroppen, kan hjelpe veldig bra. Pustehjelp, det med, som jeg nevnte tidligere, det at å puste helt ned i magen kan gjøre at du på en måte lurer kroppen litt til å tenke at dette er trygt, det går bra, du slapper av bedre. Noen ganger hvis man blir litt stresset og gruer seg litt til neste ri, så kan det være hjelp at noen sitter ved siden av en og ser den inn i øynene og sier, nå puster vi sammen. Pust helt ned i magen. Husker du hva vi snakket om før, hva Kristin sa på det kurset? Prøv å puste helt ned, selv om du vet det er vondt. En annen type sånn støtte når riene er der, er jo å si hvor mange sekunder det går. Hvis en ri, da, som jeg sa, det er stort sett maks 60 sekunder, hvis det går, da kan den som er med si 10 sekunder, 20 sekunder, 30 sekunder, 40 sekunder, og så at den som føder kan høre så lang tid har det gått, så lenge har jeg igjen, nå er ria snart over. Og stort sett er det kraftigst med sånn 30-40 sekunder. Og da når hun hører hun si 50, da kan hun begynne å slappe av igjen. Så det kan være kjempefint å få høre det. Og så nevnte jeg det der med støtte mot halebenet, trykk mot halebenet i den fasen når babyen presser seg ned, det kan være kjempefint. Og det med, når man jobber aller hardest, spesielt det med presse ut babyen, så kan det være bra å ha en sånn skål med iskaldt vann og legge de kalde klutene på panna eller på nakken. Det er jo veldig fint å være empatisk og være snill mot kjæresten sin og høre når hun sier at det er så vondt, det må man selvfølgelig støtte henne og høre på, men det er litt fint også å prøve å beholde det troen på at det skal gå bra. Jeg ser du har det så vondt, men det her kommer til å gå fint, jeg skal være her sammen med deg, jeg har tro på at det går bra, at man er på en måte oppmuntrende da, på sånn passe nivå selvfølgelig, ellers kan det hende man får kjeft. Ja, jeg har jo stort sett beskrevet tidligere her en normal fødsel, der alt går naturlig. Det er noen fødseler der det ikke blir helt sånn. Av alle fødseler i Norge og på Tønsberg så er det ca. 15% som er keisersnitt. Da er det 7% av dem, ca. halvparten der igjen, som er planlagt på grunn av mors eller babys helse, en eller annen grunn. Og så er det 7% som er der det starter med en vanlig fødsel, sånn som jeg har beskrevet, og så er en eller annen grunn. Så kommer ikke babyen ut. De fleste ganger så er det bare for at det går så sakte, og livmoren og damen er utslitt. Og da går det ofte veldig rolig for seg at man bestemmer at det blir keisersnitt, ruller bort på operasjonsavdelingen, damen kan få fylt på epiduralen eller få spinalbedøvelse og være våken, og partneren kan være med og være med inn på operasjon, og dere kan dele det og få se babyen sammen første gangen. Noen sjeldne ganger, jeg har ikke noen prosent på det, men det er sjelden, men noen ganger så ser man at babyen har det overhovedet ikke bra og trenger å komme ut raskt. Da har vi en sånn nødknappsystem, en rød knapp som er innenfor døren på fødestua. Hvis vi trykker på den, så går det en alarm til en gruppe mennesker, som alltid er noen som er utvalgt hver vakt, da, som er klare for å gjøre et veldig akutt keisersnitt. Og da må man løpe i vei med den fødende i senga, og partneren kan ikke være med, og man får narkose, og babyen er ute på under 5 minutter. Det er jo ikke noe hyggelig opplevelse det her, men det er veldig, veldig trygt at det finnes noe sånt. For hvis vi er virkelig engstelige for babyen, så kan man komme ut på så rask tid. Så det er veldig, veldig fint. Og da går vi selvfølgelig fort tilbake til den som står igjen på fødeavdeling, og forteller at det har gått bra. Det er noen andre varianter også på når vi kanskje trenger hjelp fra
lege og vi må gjøre litt ekstra, det det når vi bruker tang eller vakuum. Det oftest når det noe med babyens helse også, at vi merker at hjertet slår litt saktere eller at det noe som skjer. Da når babyen nesten ute, så det jo mye raskere å hjelpe babyen ut med vakuum enn å gjøre keisersnitt. Og det ikke så ofte man bruker tang i Tønsberg. Det en lege som har vært veldig flink på det og lært opp noen andre, så det noen ganger det, men oftest det vakuum. Og vakuum en sånn rund kopp som man setter på babyens hode, og så den koblet til en slange som man kan lage undertrykk, og så dra babyen ut. Og da må man bruke ganske mye kraft. Den som ser på kan se da at legen tar i skikkelig, og det normalt, det ikke farlig. Det hadde vi jo selvfølgelig ikke gjort. Det noen ganger for babyens helse, og noen ganger for at det har bare tatt så immer i lang tid. Og de fleste damer synes at det jo heftig at noen må komme og ordne med det her, men det ofte veldig deilig å bli ferdig med det også. Dere igjen på det rommet på fødeavdelingen 2 timer etter fødsel. Det for at dere skal få summa dere og slappe av selvfølgelig, men at vi skal følge med på så at ikke det ikke er noen blødning og at babyen har det bra. Og da stort sett så ligger man jo bare og kikker på babyen sin og summer seg. Kommer i gang med amming litt i den fasen, og etter hvert så skal vi tørke av babyen litt og se hvor mye han eller hun veier og hvor lang hun og sånn. Ja. Og mamma må få komme seg opp og få tisse og få dusje. Det med å få tisse etter en fødsel kan være litt vrient, for både urinrør og urinblæra blir trykt på veldig fødsel, så det vi vil passe på at dere får tisse. Men noen ganger hvis man ikke gjør det, så kan urinblæren bli veldig, veldig full, og det kan skade urinblæren, så på en måte elastisiteten blir dårligere. Så derfor så har vi også ultralyd, så vi kan sjekke at blæren virkelig blir tom. Så det kan hende, det blir en del snakk om, har du tisset, har du ikke tisset? Det derfor. Ja, og så når dere har vært der i 2 timer, så flytter vi over på barselavdelingen. Og på barselavdelingen så finnes det jo litt forskjellige typer rom. Det finnes noen familierom og noen rom der bare damer ligger. Det er plass til 1, 2, 3 eller 4 på rommene, men der det er bare damer. Akkurat nå, når det er koronasmitte, så er det ikke lov å ha med partneren sin eller kjæresten sin på barsel. For å minske risikoen mest mulig for at vi får smitte inn på barsel. Men i fødsel så kan du ha med kjæresten din eller partneren, eller den du velger. Hvis man har familierom, da håper det går over snart den korona, så man kan ha familierom igjen, så betaler man ca. 400 kroner per natt, og da har man selvfølgelig tilgang til kantina og sånn. Og da vil man jo gjerne at den som med på familierom er der hele tiden. Det jo derfor man har den plassen. Ikke dra hjem og lufter bikkja eller noe sånt. Og på barsel man stort sett mellom 1 og 4 dager. Hvis man føder sitt andre barn og alt helt fint, og man har full kontroll på amming også, så trenger man ikke å være der så lenge. Kanskje bare en natt eller en dag. Og hvis man har første baby, så man der ofte 2-3 dager for å få lært seg det med amming og fått informasjon om hvordan man skifter bleie, hvordan man forstår seg på babyen sin. Og hvis man har keisersnitt, så det ofte 4 dager, kanskje til og med 5 dager. Det var min fødselsinfo.